Damslet. Han teikna for Norge av Einar Økland. Boken omhandler Harald Damslets liv og virke. Han var en populær og mye brukt reklametegner og illustratør av bokomslag og tidsskrifter fra 1920-tallet frem til krigen, da han som NS-medlem produserte en rekke propagandaplakater på oppdrag fra NS rikspropagandaledelse. Han ble dømt for landssvik, og oppdragsgivere han hadde arbeidet med tidligere, vendte han ryggen. Han fortsatte imidlertid å lage illustrasjoner til blant annet kort- og glansbilder, inntil han igjen begynte å få oppdrag innen bokdesign og illustrasjon. Har registre og litteraturliste. For å lese mer om boken, klikk linken under.